Høyere eller lavere, hva er det som blir mest søkt på Google i 2016? Det skal vi ta og finne ut. Så spillet her, det går rett og slett ut på hva som blir googlet mest i måneden. Så her har jeg tatt og oversatt av teksten her. En frustrerende, vanedannende spill av høyere eller lavere ved hjelp av Google-søk. Dataene er basert på globale månedlige søk i 2016. Så, vet du, det var ekstremt dårlig oversatt. Det må jeg ærlig innrømme å si. Så vi tar bare og spiller her, så skal vi ta og se hvordan det her går. Haiti Earthquake har 49.500 i gjennomsnittlig antall søk, og Groundsman har høyere eller nedre, vet du, altså faktisk nedre, men høyere eller lavere søk enn Haiti Earthquake. Så Groundsman, det ser jo ut som på bildet her, at rett og slett er en som er på marker og banen. Det har vel sikkert mindre, det må han vel da. 1.900 gjennomsnittlig søk, ja. Det har han. Pampers, vet du, jeg har null anelse på hva Pampers er, så jeg skal faktisk ta og søke det opp. Pampers. Det er faktisk, ok, ja, det er bleia det. Det er faktisk det der merket til bleiene. De må jo ha mer søk enn en Groundsman da. Hvem? 673.000 sykker som søker på bleia hver måned. Kødde du? Hva er det med folk da egentlig? eBay har du garantert mer søk enn bleia. Det må han vel ha. Oscar Wilde, hvem er dere folkene her egentlig? Jeg har jo null anelse på det her. Er det jeg som er ekstremt dårlig, eller hva er det? Oscar Wilde, må jeg være en musiker da. Irsk forfatter og dramatiker. Han har garantert ikke mer søk enn eBay. eBay er jo utrolig svært. Hipster, det må ha mer søk enn Oscar Wilde. Come on. London har garantert mer søkende, sikkert opp noen millioner. Ok, nesten 1,5 millioner. Teenage graviditet. Det er garantert sikkert mange jenter som søker på det hver måned. Og kødde du med meg, kødde du. Disneyland har, wow, vektløfting har ikke mer enn Disneyland. Det har han så absolutt ikke. Elektriker, da må ha garantert mer enn vektløfting da. Ja, enkelt, easy. Det var jo ikke noe vanskelig i hele tatt. Jesus, vet du, det er så mange kristne folk i verden her at Jesus må jo ha masse millioner. Ja, ikke så mange millioner, men han har for en million over det. Skydive, jeg forestiller meg egentlig at den ikke har så veldig mange mer søk. 18.100. Inception, den har sikkert mer, vet du. Den har sikkert mer også. Den har sikkert mer, og det er så... Åh, det er så jævlig bra, det er så jævlig bra. Feminisme har garantert mer, har sikkert en million eller mer. Det har han ikke. Nå skal nettopp gå, for nå må bare... Jeg gir opp, da. Vi er imponert. Prøve å være snill, innskyld meg. Bee Gees. Verdens beste band, vet du. Favoritten min. Bee Gees er favoritten min of all time. Må jeg virkelig tørre å innrømme. De er superb. Engagement rings. Rings har garantert litt mer enn Bee Gees, altså Bee Gees. Det er en pinlig poengsum. Hallo, det er Bee Gees vi snakker om her. Nei, vet du, hva jeg liksom gjør nå? Nå har jeg faktisk lyst til å høre på Bee Gees da. Venus, vet du, favorittplaneten min, har jo gjennomsnittlig antall søk på 1 million, og Jennifer Lopez har sikkert høyere søk enn det på sikkert 2 eller 3 millioner, og det har han. Selvfølgelig, Jennifer Lopez, my bae. Identitetstyveri har ikke høyere enn Jennifer Lopez, det nekter jeg å tro på. Det har han absolutt ikke. Øl, det må ha mer enn det der identitetstyveri. Broadchurch, hva er en Broadchurch for noe? Hvor i verden kommer inn en Broadchurch, har ikke mer søk enn øl. Selvfølgelig. Gartner har mer søk enn Broadchurch. Hallo, hvorfor? Folk trenger jo Gartner, da! Du er så gjennomsnittlig, altså... Hæ?
Så vi har jo selvfølgelig kommet oss til året 2016, hvor folk ønsker å søke på transseksuell. Ok, det er greit. Jul har garantert mer søkende. Høyere eller lavere granola har 246.000 gjennomsnittlig antall søk. Terrorisme må jo ha mer høyere søk enn en frokostblanding. Det har den har fått akkurat likt oss, det var helt sinnssykt. Jana Ross, hun en fantastisk artist. Jeg tror i hvert fall hun en artist, skal vi se, jeg hører ikke på så veldig mye Jana Ross. El Rubius, han er vel egen... El Rubius, det er vel han som er YouTuber, er ikke det? Eller er det han som er en karakter? Skal vi se, han har ikke mer, men hvem er det som er El Rubius? Skal vi se, han har 20 millioner abonnenter, og han har ikke mer søk enn Diana Ross. Ok, det er såpass også, ja. Skal vi se, hva er det Google sier? Google sier at han er en YouTuber. Han er 26 år, han er fra Spania, han er egentlig fra Bergen. Og han har 20 millioner abonnenter, men ikke mer søk enn Diana Ross. Bullshit. Novak Djokovic, en av mine tidligere favoritt tennisspillere når jeg har spilt tennis. Muslim har høyere eller lavere søk enn Novak Djokovic. Han har nesten 1,5 million antall gjennomsnittlig søk. Så jeg tror kanskje muslimene har mer søk, og det har, de har dem sånn absolutt ikke. Jeg er feil totalt, og vi er ganske flau for det akkurat nå. Vet du, det håper jeg virkelig spillet her er, for at jeg vet ikke hva folk søker på månedlig. Dette er jo egentlig helt på trynet at jeg er dårlig. Ok, men hvis vi gjør det her nå litt mer seriøst. Mor Teresa, null anser på hvem det er. Jeg vet ikke hvem mor Teresa er. Rett og slett, jeg bryr meg ikke hvem mor Teresa er. Leonardo da Vinci, selvfølgelig. Han har høyere søk, det må han ha. Selvfølgelig har han det. Dubai har også høyere søk enn Leonardo da Vinci, for Dubai er en strålende og fantastisk by. Peru har... Peru, er det det landet, eller er det... Vet du, det bildet her illustrerer, eller det er en plass i Peru. Men hva heter det her? Jeg tror ikke Peru har mer søk enn Dubai. Det har den akkurat ikke. Eller akkurat ikke, det var jo en million gjennomsnittlig antall søk mer. Mindre, men jeg. Men om Noahs ark, skal vi se 1 million søk. Hvem er det som søker på Noahs ark i måneden? Må han tro. Jeg tror han har mindre søk. Det har den, det er ikke så mange som søker på Noahs ark i månedene. Nepal jordskjelv har sikkert mer enn Noahs ark, siden det er veldig mange som er sikkert veldig nysgjerrige på hva som skjer. Bradley Cooper, en utrolig kjekk skuespiller, har garantert høyere enn Nepal jordskjelv. 9-11, garantert mer søk. Har ikke 9-11 mer søk enn Bradley Cooper? Nei, vet du, Bradley Cooper, han er jo en strålende, fantastisk, kjekk person. Så nå må jeg bare begynne å tenke litt annet bedre her. Selvfølgelig, hvem er som ikke vil søke på Bradley Cooper på Google? Jeg er så dum. Vi fikk i hvert fall et score på 6 poeng. Det er super. Donald Trump har fryktelig mange gjennomsnittssøk. Raiders of the Lost Ark har garantert ikke en nubbesjans mot Donald Trump. Påska har garantert mer enn Indiana Jones. Det er så vidt, altså. Det er så vidt. Lady Gaga har mye mer søk. Sikkert opp 1 million eller 2, 3 millioner. Epic Rap Battles har, tror jeg ikke har mer. 14.800. Det er veldig artig at de faktisk har dratt inn Epic Rap Battles i spillet sitt. Lockerbie Bombing. All Victims of Who Died In... Jeg vet ikke hva det her er. Har ikke hørt om det, men jeg tror kanskje noe som er, som er større enn Epic Rap Battles. Og det er det ikke. Så det kan ikke være noe som er så veldig, veldig stort. Men vi fikk i alle fall bedre enn alle de andre gangene. André Agassi har jeg aldri hørt noe før. Han er sikkert kjempestor, men skjever er sikkert høyere enn André Agassi. Det er det. Vekslingskurs, det må jo være høyere enn skjever. 2,7 millioner, det er syk. Mura har garantert ikke mer. Søk en vekslingskurs. Og mobs. Er mobs en form for mannepipa? Så har det garantert mer enn mura. For hvem vil ikke skje på mannepipa? Nei, bare glem det jeg sa deg, Budweiser, det er vel egentlig det der ølen du fortsatt i GTA, i alle fall. Husker jeg riktig, du må vel ha mer søk enn mannepipa. Det har han. Ticketmaster, det er jo konserter og ting over alt i hele verden, så jeg tror den har høyere søk. 9 millioner, ja. Halla kompis, du er kul. Pillen har ikke mer enn Ticketmaster. Garantert ikke. Owen Hart, sikkert en bryter av noe slag. Har sikkert mer søk enn pillen. Nå begynner vi å... Vet du, nå... Nei, oi, har nesten på klippet før. Jeremy Clarkson, Top Gear, har høyere, garantert mer søk enn Owen Hart. Venus
hadde ikke den visst da. Han var med. 1 million hadde ikke den. 1 million, så jeg kalte den visst da, husker jeg. Feminisme har ikke mer, det har han ikke. Åh, nå går det virkelig bra. Vi er på 11 sekunder. Dragetreneren har... Vet du, Dragetreneren er jo egentlig en ganske... Ganske stor film internasjonalt, er ikke det? Det er en ganske stor og flott film. Jeg tror at Dragetreneren ikke har mer søk enn feminisme. Det har han ikke. Åh, jeg var redd der. Leger uten grenser, det må jo ha mer. Nei, kødde, du har ikke Leger uten grenser der. Er ikke det så mange, er ikke det så mange som er så opptatt av at folk skal ha det bra. Det er skuffende. Du skulle ha 12. Oh, det er en score i topp 10%. Dele på sosiale og tagge oss i innlegget. Det tror jeg ikke, kjære kompis. Vi skal ta og spille en gang til. Vi skal ta i alle fall og prøve å slå 12. NHS, Norwich University Hospital, strandvolley, har ikke mer. Hvem er det som søker egentlig på strandvolleyball på Google egentlig? Hvem er det som gjør det? De Forente Arabiske Emirater, de må jo ha mer søk. Jeg så for meg det, tatuist, har sikkert mer søkt, jeg tror ikke, nei han har ikke det. Tulla, det var bare flip, jeg bare tulla med øker. Jeg har ikke mer der. Snapchat har garantert dominerende effekt over Beauclip Barracks bombing. Churchill har mye mer søkende der, vi er oppe i 246,000 søk også. Sinte fugler, det heter Angry Birds, rett og slett Angry Birds oversatt til norsk. Sinte fugler har jo mer enn Churchill, garantert. Det var ganske overraskende at Angry Birds er så populær nå. Old Boy har ikke mer søk enn Angry Birds, det er jeg sikker på. Martin Luther King er jeg garantert 100% sikker på har mer søk. Martin Luther King, min kompis. Pete Sampras er sikkert en tennisspiller, har jeg ikke hørt om. Har ikke mer søk, den kan ikke ha. Hvis han har vært skikkelig stor som Roger Federer eller Rafa Nadal, så har han sikkert vært mye mer høyere. John Lewis har høyere søk enn Pete Sampras. John Lewis. Selvfølgelig. Aldi, det er en butikk, har ikke mer søk. Det har han, selvfølgelig. Hvem, hva er det for noe? Her lever jeg i Norge, jeg. Jeg er legevikt i USA. Men uansett, høyere eller lavere, folk er crazy på Google, og det er egentlig ganske sjokkerende å se på hva folk søker på månedligvis på Google. Det blir egentlig når jeg sitter her ganske sjokkert på hva folk søker på. Så jeg håper virkelig at dere fant videoen her underholdende. Det har vært kjempekult om dere kunne vise en støtte med å legge en tommel opp. Terne og kommentere, terne og abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.